Ja, da var vel sendingen i gang. Skal vi få bekrefte at alt verker? Skal vi se. I går hadde jo en elendig kvalitet på bildet, og det så ut til å være... Men nå kom det seg vist lett. Det er bra. Ja, men da vil jeg bare ønske velkommen til en direkte sending fra Kaffebloggen. Jeg har jo tidligere nå her sendt på den TV-bloggen lyden av Radio Sindre. Og hvis du har lyst til å se resten av det, så er det jo mulig å bare gå på radiosindre.no og høre det. Ellers så ligger også lyden ute på den VR-kanalen vi har både på YouTube og på Facebook. På YouTube ser alt ut å være i orden, men på Facebook der har visst bildet låst seg. Så jeg vet ikke jeg hva som er problemet. Jeg skal vel få orden på det da. Men i kveld så det i hvert fall ut som bildet var ok nok. Ja, siden det har blitt sene kvelden og sånn, så tenkte jeg at jeg kunne bevilge meg en øl. Øl har jo som kjent masse gode helseverkende effekter. Det er, ja. Det er så mye som øl forebygger. Jeg skal bare skrive noe her, skal vi se. Vi bare sitter alt verket. Men det gjorde det visst. Ja, det var alt i orden. Det er bare ingen seere, men sånn er det. Ja, det er vel gjerne noen som ser opptaget da. Jeg vet Knut, han liker visst best å se opptaget neste dag. Så skål Knut og god morgen. Ja, kvaliteten på den sendingen i går var jo rett og slett helt grusom. Jeg vet ikke helt hva det var for noe. Jeg har en teori, men jeg vet ikke helt om den er helt sannsynlig. Men jeg prøvde nemlig også sende i 1080. Og det er vel gjerne der det har kommet til kort da. Og når det ikke har klart 1080, så har det blitt elendig. Jeg så sånn rett før sendingen var slutt, så ble kvaliteten bedre. Jeg ser bildet på den VR-kanalen hvor det er enda låste, men der er i hvert fall lyden av Radio Sindre. Ja, nå var det regnseer. Velkommen. Velkommen skal du være. Ja, jeg sa ikke noe om det i kaffebloggen i går, eller i dag, mener jeg, for det at når jeg sa at jeg ikke hadde opplevd noen ting, så var det jo det at jeg ikke hadde opplevd noen ting det gikk an å filme. Og det gjelder vel for så vidt i dag også. Vi skal jo ut i dag også, men det er ikke noe som det blir noe å filme av. Men sånn som Finn lurte på om det ble noe på meg, så... Ja, vi hadde en hyggelig middag, og deretter så gjorde jeg det. Men jeg synes ikke det hører hjemme i kaffebloggen, men her på direktesendingen som er veldig sånn uformell, så kan vi snakke om sånne ting også. Jeg må si jeg likte veldig godt å høre på Radio Sindre. Sendingen der pågår jo som sagt ennå da. De diskuterte litt om fordeler og ulemper med å se film på kino. Og som gammel kinomasochist så sa vi jo alltid før i tid at film er best på kino. Men jeg vet nå ikke jeg. Det de trakk frem som hovedargumentet var jo dette her Dolby Atmos, som jo gir en fantastisk lyd. Og det er jo veldig bra. Men
Jeg syns nå det er greit å se han hjemme. Vi har jo så store TV-er nå at det Ja, så i forhold til sånn som sal 3 var, nå er visst det en bygdom da, med litt større lerret. Men sal 3 og sal 4, sånn som de var, når jeg jobbet der på Stavanger Kinematografer, så var jo lerretene mindre enn en vanlig stue-TV i dag. Så i hvert fall i forhold til sal 3 og 4, spesielt sal 4 kanskje, for den var jo knøttliten. Så den har de faktisk revet. Det er en kiosk der nå. Så hvis du ser på salsnummereringen på kinoen, så er det ikke salnummer 4. Den er bare tatt vekk. Nei, den var jo altfor liten. Det var, hvor mye var det det var? 30 sitteplasser og noe sånt. Jeg husker det ikke helt, men den var knøttliten. Ja, i denne kinosalen hadde vi jo en gang en litt spesiell opplevelse av denne filmen 'Jesus fra Montreal'. En veldig bra sånn avantgarde-film. Liker den. Trykker på startknappen i kontrollrommet og ser at det der kommer ikke noe bilde. Så jeg vet ikke hvor Sverdrup da liker at du bare lar reklamefilmen gå med lyd uten bilde, men jeg gjorde nå iallfall det, da. For det at vi skal jo holde liksom kjøretiden òg. Kan jo ikke bare stoppe, for da blir jo neste forestilling forsinket. Så mens reklamefilmen gikk, så gikk jo jeg opp i maskinrommet og konstaterte at her var det bare å stoppe. Fordi at kablene fra likeretteren til lampehuset på den kinomaskinen var brent rett av. Så går jeg inn i kinosalen og sier at ja, jeg beklager at vi klarer ikke vise denne filmen her i kveld. Med mindre, sier det, er noen som har en bil i nærheten og har startkabler. Med hjelp av startkabler så skal vi klare oss å vise denne filmen. Og hvis det er noen som har det, og hjelper oss med det, så skal vi få en del fribilletter. Og det var en som sa ja, jeg står like i nærheten når jeg har startkabler. Så han gikk og henta startkablene sine. Og jeg tjuvkobla Zenon-kolben fra likeretteren med startkablene hans. For alt imellom var brent opp. Men hvis en Zenon-kolbe bare får strømmen ifra likeretteren, og du gir han en tenngnist manuelt, og du vet hva du gjør, så det ikke går i lufta det hele. Ja, så måtte du selvfølgelig kjøre med åpen dør til lampehuset. Det var jo litt spesielt. Men jeg tok jo også og festa det med gaffateip, sånn at det ikke kom for mye lys ut i maskinrommet, så igjen lyste ut i salen. Nei, du vet, jeg var jo sensor for kinomaskinistsertifikatet til Norsk kino- og filmfond, så jeg hadde jo litt greie på det der med film, så det var ikke noe Det var ikke noe farlig, men det var ikke noe jeg ville anbefalt en hvilken som helst nybegynnermaskinist å gjøre. Før i tida var jo filmen brannfarlig. Da kunne du aldri ha gjort noe sånt. Men den moderne filmen, den bare smelter litt, den brenner ikke. Du får den ikke til å ta fyr. Mens i gamle dager så var filmen enormt brannfarlig, nærmest eksplosive. All den kino i Kristiansand, den gikk jo i lufta på grunn av nitratfilm. De hadde lagra hele det byhistoriske arkivet til Kristiansand kommune, og det var da på Aladdin kino, på et rom som vegg i vegg med maskinrommet. Og da kjørte de sånn manuelt. To maskiner med overkjøring hvert 20. minutt. 20 minutter på én maskin, 20 minutter på andre maskin. Så han maskinisten, han sitter og klar til å kjøre over til neste akt. Og da skal det mye til å få en maskinist til å forlate sin post. Men det gjorde han. Fordi at han hørte en
merkelige lyd. Så han gikk ut på gangen og så at det seg røyk ut ifra det lagerrommet. Han trykte på brannalarmen og hoppet ut av vinduet. Og før han var kommet ned til bakken, så kom veggen etter han. Men veggen kom lenger ut i gata, så han fikk jo brudd på begge beina og ble for så vidt ganske skadet. Ser på meg lydløst på grunn av radiosendingen. Var du fornøyd med showet vi sendte? Spør Sindre, og det kan jeg skrive ja til. For det var veldig koselig å høre på. Jeg holder faktisk på å kommentere akkurat det nå. Skal vi bare skrive det til Sindre? At jeg snakker litt om innslaget ditt. Sånn, nå har jeg skrevet det til Sindre, at jeg... At jeg likte sendingen, og at jeg snakket litt om innslagene, ja. Hvor langt var vi kommet til den nitratfilmen, ja? Jo, altså, hele det historiske arkivet til Kristiansand kommune gikk jo tapt i denne eksplosjonen, så de har ikke noe filmhistorie igjen av betydning. Ja, noe har de vel, men det aller meste gikk tapt. Vet du, det som skjer med nitratfilm, det er at han svetter nitroglycerin. Og når han ligger lenge nok, så cellantennen. Og hvis en boks går av, og det ligger masse bokser som har svettet nitroglycerin, så er det jo reneste bomben. Sånn historisk filmmateriale. Hvis det ikke enda er digitalisert, så ligger det noen svære bomberom på Røde, på Norsk Filminstitutt. De er nedkjølt og fylt med nitrogen som forsinker denne svettingen av nitroglycerin. Men det er en uunngåelig prosess. All gammel film blir til nitroglycerin. Og den der moderne sikkerhetsfilmen, den blir rett og slett bare rød. Ja, så fargene falmer nok enormt på gamle sånn Eastman Color-filmer. Det blir så rød. Så hvis du har sett noen sånn litt grønnskjær versjoner av eldgamle filmer, så er det på grunn av at de har prøvd å filtrere litt vekk av den røde fargen, og da får du ofte litt grønnskjær, og det blir ikke noe særlig fint det heller. Ja, det gjelder Eastman Color. Technicolor er en annen ting, for det hadde tre forskjellige svart-hvitt-negativer det. En for hver av grunnfargene. Så Technicolor, hvis bare alle negativene er bra, så... Jeg bare leser Sindre sin kommentar. Hvis bare alle de tre negativene er bra, så... kan du få en veldig, veldig god fargekopi i dag utifra en Technicolor. Men det ble jo lagt mye på Kodak-film, Eastman Color, og det er sånn som blitt rødt. Og sånn prøves å filtreres da, men får du ikke helt til. Det blir ikke helt naturlige farger. Ja, Sindre lurer på om jeg likte sendingen, og nå kan du se. Takk for... Nei, det er litt for internt. Men i hvert fall, de driver jo å sende radio der fremdeles da, på radiosindre.org. Og ja, den... streamen min med været, den har vist altså på et eller annet vis låst seg. Ja, den står helt låst, men det er noe lyd derifra, i alle fall fra
Fremdeles er det ikke det? Jo. Nå må vi se. Jo da. Men straks jeg ferdig med denne her sendingen her, så skal jeg gå og restarte den VR-streamen, så kan dere jo fortsette å høre lyden der. Den er det mulig å finne på YouTube med å søke etter Merida Live. Hva er det kanalen heter? Det må jeg si. Det er min kanal, så jeg burde jo vite det. Han heter ETV Tempo Merida. ETV Tempo Merida heter han. Der jeg sender været med lyden av Sindre sin radio. Det skal jeg se om jeg kan fortsette å gjøre hele veien fremover på dagtid også. Sindre skrev noen ting om hvordan han skulle spare litt strøm, for at PC-en brukte litt mye strøm, og så skulle han ta en pause. Tror jeg han snakket om, men hva er verden jeg trykker på nå? Helt feil, det er ikke der det skal være. Jeg finner ikke frem her. Her er vi vel. Omtrent. Snakker om dårlig oversikt, altså. Jeg synes det der det nye systemet til YouTube er enormt uoversiktig. Enormt oversiktig. Det er uoversiktig, altså. Det er nesten ikke til å finne frem meg. Hvis du bare skal gjøre noe så enkelt som forandre en thumbnail, så er det masse menyer å klikke i. Før var det enkelt, og nå er det sånn menystyrt. Med masse ekstra klikking og leiting etter funksjoner. Jeg har nå fremdeles en link til den gamle videobehandleren. Men så jeg klikker på den da, så kommer jeg inn på den gamle versjonen hver gang de tvinger meg inn på den nye. Men før eller siden så blir det vel umulig å komme seg inn på det også, jeg er redd for. For de vil vel tvinge oss over på den nye versjonen. Ja, jeg har egentlig ganske mange sånne gode historier å fortelle om kinoen, men nå har jeg i hvert fall fortalt to i dag, så kan jeg gjerne spare noen til senere. Så, jeg vet ikke om det er noe særlig mer å... Ja, Knut kommenterte jo det at den kvaliteten i går var helt elendig. Jeg fatter ikke hva det var for noe. Så sier Knut at det er merkelig at YouTube ikke viser lengden på premierevideoene. Det synes jeg også, det kunne de godt ha gjort. Så i dag så skrev jeg jo lengden i titlen. Jeg skrev 12 minutter. Så skjedde det noe rart, jeg forstår ingenting av det, for at når programmet var slutt, så startet det om igjen. Så jeg skrev jo da at ja, nå er det slutt, dette her er en teknisk feil. Men det var for så vidt greit nok det, for jeg fikk jo chatta med Sindre og fikk oppklart hvordan jeg skulle få lyden hans på ja, hvordan jeg skulle få sendt den på YouTube da. Og det skal jeg altså fortsette å gjøre på VR-kanalen om et lite øyeblikk. Nei, jeg ser ikke noen flere kommentarer her. Ja, det er morsomme kommentarer fra Sindre her. Men det er jo på en annen kanal det da. Nei, det er på denne kanalen, det er rett, jeg visste det er det. Det er så mange kanaler, det er vanskelig å holde orden på. Men, nei, hvis det ikke er noe flere kommentarer eller spørsmål, så vil jeg bare først si hva som kommer på ETV-bloggen, med kaffebloggen.
Altså, TV-bloggen i kveld, det er da altså klokka 21.45 kommer fjerde delen av Piratradio-historien. Og klokka 22 kommer det et klipp fra radioarkivet. Det er NRK som omtaler forskjellige radiopirater. Det er forskjellige nyhetsprogrammer og hver mye download og upload har. Hvor mye upload og download har dere, Arel? Jeg vet ikke, vi har fiber, og jeg synes normalt er den kjemperaske. Men i går så var det tydeligvis veldig dårlig, for det ble jo så elendig bilde. Men nå ser det bra ut, så... Nei, altså, jeg vet ikke hva hastighet, vi har aldri kommet på å måle det. Jeg kan jo installere en sånn hastighetsmåler og se. Jeg kan si, i vår, når vi drog til Norge, omtrent det siste jeg gjorde før vi drog, det var klage, ringte og klagte på at netthastigheten er alt for dårlig, sa jeg til telefonikken. Og de lovte at de skulle fikse det. Jeg hadde min spanske tro, om jeg skal uttrykke meg på den måten. Men jeg kom tilbake igjen. Litt har vært i Norge en tur da. Det var jo Norge nok så lenge faktisk. 5 uker ble det vel. De kom tilbake i hvert fall, i begynnelsen på juni. Så var det akkurat så... Ja... Altså, lyset er jo treikt i forhold til det. Det var bare rett og slett kjemperaskt. Så nei, telefonikere, de leverte der. Men i går så var det rett eller annet gale, siden det ble sånn en elendig kvalitet. Ove sier at han må ha høyere opplastingshastighet på grunn av sending, at han ikke har nok. Ja, hvis du skal sende med bilder og sånn, så må du jo ha litt, og ja, i går så var det jo tydeligvis ikke helt sånn som det skulle være da, for det ble jo elendig. Og det er et eller annet gale nå også, siden den VR-kanalen har låst seg så fullstendig. Bare har et stillbilde med lyden av Radio Sindre NO. Så... Jeg vet ikke hva internettleverandør du har. Jeg har hatt Orange tidligere, og de synes jeg var noe forbannet dritt, for å si det sånn. Det samme vil jeg også si om Jazztel, skikkelig faenskap hele Jazztel, både Orange og Jazztel. Andre er det Mara, hvor var borte. Og vi var borte i disse her, så heter... Wannadu. Og jeg må si jeg omdøpte det til å bli Kennedy, for de fikk det aldri til. Det var masse styr, men det ble aldri noe internett til kobling ut av det. Ja, på Twix går det hos meg i grenseland med 100 megabyte opp, nei 10 megabyte per sekund opp. Det blir litt uklart å hakke etter like veldig godt radio. Det krever minimalt med opphastighet. Ja, i forhold til videostreaming så krever radio nok så lite. Ja, jeg skal måle hastighet nå, jeg skal det. Jeg har ikke anelse rett og slett, men jeg synes vanligvis er den kjemperaske. Altså, før... En video på en time kunne ta, ja, jeg skal laste ned appen Speedtester her da på felgen. Før så kunne det ta en time, altså en video på en time kunne tidligere ta en 4-5 timer å laste opp. Og nå tar en video på en time, det tar ca. 10 minutter å laste opp. Så det er jo litt av en forbedring. Og noen ganger går det fortere enn 10 minutter også, altså det... Det er vel, hvis nettet er tregt at det går på 10 minutter,
Nei, jeg er bare kjempefornøyd med hastigheten her, sånn normalt. Jeg skal laste ned appen Speedtest, og så fortelle i morgen hva den viser. Men håper jeg er litt sånn QRU-prate, som jeg pleide å si på amatørradioen. QRU betyr at du ikke har noe mer å si. Internasjonal Q-kode. Så da etterpå så går det QRT. Det betyr å rett og slett avslutte sendingen. Ja, du vet, jeg har jo sendt i hele mitt liv. Både lovlig og ulovlig. Kanskje mest ulovlig. Ja, jo, ja, nei, mest lovlig, for det var jo mange år. Nei, ja, vi sendte ulovlig i mange år, og det er jo ikke det da. Men antall timer med lovlig kringkastning er vel kanskje mest da. Siden vi nå, ja, vi drev TV var 24-7. Sendte jo hele døgnet, hver dag, hele uka. Ja, ikke på slutten, for dette, da fikk vi Kanal 1, så blokkerte noen timer av sendetiden vår, men for det aller meste så var vi 24-7. De første ukene, eller første månedene, kom ikke hatt egen sendelinje. Da sendte vi egentlig bare 4-5 ganger i uka da. Men det var bare det første halvåret, så ble vi 24-7. Ja, det var kjekke greier. Altså, jeg har litt sånn sendeabstinenser. Jeg må si det, må innrømme det. Må innrømme det, ja. Derfor jeg holder på med sånne dumme ting som kaffe i bloggen og sånt. Hvorfor jeg har så mange YouTube-kanaler? Det er fordi at 45, det har jeg i hvert fall ikke. Nei, da har du telt feil. Jo, det er fordi at innholdet, altså påskeprosesjoner i Merida, jeg tror ikke det er så veldig interessant for nordmenn. Derfor har jeg ETV Merida. Og så har jeg jo dessverre er TV-programmene på mange, mange, mange forskjellige kanaler, og der skal jeg forklare deg hvorfor. Det er litt spesielt, for det var sånn som YouTube var til å begynne med. Du vet, disse gamle programmene våre, de betalte vi jo toneavgift for, men du vet, det gjelder jo ikke på YouTube. Så til stadighet så fikk jeg sånn blokkering på at nå får jeg ikke lov å opplaste mer, på grunn av at jeg har lastet opp noe med copyrightet lyd, spor på. Så da måtte jeg jo finne nye kanaler å laste opp videre på. Og så 3 måneder etterpå så kan du fortsette å laste opp på den første kontoen. Og derfor så har jeg vel YouTube-videoer på en 4 forskjellige kontoer, tror jeg. I tillegg så sendte jeg en harddisk til Tor. Og han lastet den opp til sin egen kanal, og så lagde han noen ekstra kanal som hette på YouTube, så hette han er det fanden selv han hette? Ja, det er vel det. Det hette han i hvert fall på Facebook før, men nå tror jeg han heter Tors lille verden der. Tor er en rare person. Det eneste jeg vet om Tor, det er at han egentlig ikke hette det. Han er en sånn pseudonym. Det har jeg nylig fått vite. Jeg trodde Thor var en vanlig person, men det er kunstnernavnet sitt. Vet du, han begynte jo å skrive for Agder-avisen han, mens Tom var redaktør. Så når Tom døde, så fortsatte han å skrive, og jeg reflekterte vel aldri over at han ikke hette Thor. Men han har nå innrømt det da, at han heter ikke det. Men jeg vet ikke hva han heter. Så han har en eller annen god grunn til å operere med pseudonym. Så det må han jo få lov til. Det var godt. Tor hadde jo også slag for et par år siden, så da var han jo nesten vekke fra internett, men nå har han begynt å bli riktig aktiv. Og tar ofte og kopierer kaffebloggen og laster opp til den der kanalen som jeg lurer på om ikke heter
fanden selv. Og ellers så har jeg jo en backup-kanal hvor jeg på grunn av sikkerheten har en kopi av alle kaffebloggene. Men den er jo egentlig ikke noe særlig publisert, da. Så hvis du har funnet den brev på felgen, så har du jo gjort et virkelig detektivarbeid, for dette der, den har jeg egentlig bare sånn. Jeg har nemlig en gang opplevd at en av mine videoer plutselig ble rapportert for hatsk innhold og ble blokkert på YouTube. Jeg gikk jo inn da, øyeblikkelig da, det var da jeg opprettet den ekstra kanalen og lastet den opp på nytt på den kanalen. Og så den oppstod akkurat da, på grunn av dette. Og jeg har da fortsatt å laste opp dertil, men jeg har jo ikke publisert den skikkelig, den kanalen, for det er egentlig ment å være en sikkerhetskopi. Den der blokkeringen på grunn av hatsk innhold, den klagte jeg på, og det gikk faktisk veldig, veldig kort tid. Faktisk ikke mer enn, jeg tror det gikk mindre enn 24 timer, så hadde de behandlet den, og så var videoen tilbake igjen og kunne ses av alle. For den var ikke noe hatsk. Vet dere, noen som misforstår det der, og det er noen som er ekstreme da. Jeg mener at jeg er ikke ekstrem, jeg er mer sånn. Altså mitt grunnsyn, sånn, helt sånn, det er litt så naivt, det er jo sånn. Altså i utgangspunktet så kan jeg ikke forstå hvordan det skal være mulig å ha noe som heter landegrenser, som regulerer hvor folk kan bevege seg. Altså i utgangspunktet så er det sånn, for altså ingen kan hjelpe folk hvor henne de er fyldte, du må jo få lov å reise rundt og bosette deg akkurat hvor du vil. Det skal ikke være noen sånne reguleringer på det. Det er jo det jeg egentlig mener da. Men så er det jo det at du har jo disse ekstreme menneskene som har for eksempel okkupert Pedersgade, som gjør at det er nesten skremmende å gå i Pedersgade. Jeg pleier ikke å gjøre det. Jeg pleier å gå opp, hva er det nå heter, den jeg er vel omdøpt nylig nå til Reidar Berges gate. På oppsiden av Pedersgaden så heter han Sankt Hans gate. Jeg pleier å gå opp der når jeg kommer fra piren. Og så går jeg bort Dalgade. Og så opp Nymansveien og ja, bortover til der i Skade. For dette, jeg synes Pedersgade har blitt rett og slett skremmende med alle disse ekstreme menneskene som står der i ekstreme kostymer med ekstreme skjegg og ekstreme holdninger og står der i sånne grupper og blokkerer fortauet sånn at du er nødt for å gå ut i veibanen for å komme forbi dem. Og så salafister, jeg har sett salafister i full utrustning der. Det har jeg ikke noe særlig sans for, altså. Nei. Jeg skal ut i dag igjen. Men det blir nok ikke noe på meg i dag, da. Nei, men vi har meg og hudamen som jeg snakket om, har avtalt karaoke av noen dager som skal treffes der. Så det blir vel. Vi har relativt god kjemi, kan vi si. Hva var det rød du skrev nå? Mye flott. Mye flotte grå hus å se i Stavanger, sier rød nå på felgen. Ja, du synes vel det. Det der med bygget de har satt opp, ja. Det der bygget de har satt opp disse øgreiver, det synes jeg er helt utrolig gale. Altså, det er så grått og så stygt og så stakkars folkene som bor bak det da. Så får ødelagt hele utsikten sin. Det er jo ingenting å se hvis du bor der. Det er jo helt blokkert. Og så må jeg jo si det, nei. Du har jo helt rett i det der huset på hjørnet med Dalgade der, at det var et gammelt hus, det har du helt rett i.
kikket inn på baksiden, så var det jo akkurat sånn som det alltid hadde vært, sånn helt normalt ut. Men denne grå malingen jeg hadde fått på det, det så jo ut som et skikkelig stygt nybygg. Og det de holder på å sette opp med siden av DSD-bygget, og det ser jeg så vel sist på webkamera til Stavanger Aftenblad, som står og panorerer sånn frem og tilbake, at det ser ut som er relativt ferdig, og det ser ut til å være nesten like høyt som DSD-bygget. Det er i hvert fall noen som har en terrasse der, så blir skikkelig TV-overvåket når de flytter. Det blir spennende å sitte og se de ligge i soler seg. Kanskje de tror de er helt alene på toppen av et sånt bygg og soler seg netter der, og så kommer de på Aftenbladet sitt webkamera. Jeg vet ikke, jeg. Nei, men altså, det bygget ser jo helt forferdelig ut. Kamera forsvinner nok, sier Rydå på følgen. Jeg er redd for det, for at det viser jo rett og slett hele terrassen der. Men de kan jo flytte det litt. Men det kameraet er ganske ok, altså, jeg liker det kameraet der. Jeg liker ikke Stavanger Aftenblad noe særlig, men akkurat det kameraet, det liker jeg. Det, ikke, altså, det jeg har imot Stavanger Aftenblad, det er jo historisk da. Jeg har ikke noe imot Stavanger Aftenblad akkurat sånn i dag. Og, kan man si, når det gjelder redaktører Bore, så er vi veldig gode Facebook-venner. Vi driver mye og kommenterer hverandre, og jeg har hatt noe imot Bore. Men selv om Bore var redaktør, så var ikke han, det var ikke han som styrte kulturavdelingen. Og jeg skal vel ikke akkurat si at jeg har veldig sans for han som gjorde det. Han var for øvrig på tur i Spania, han kulturredaktøren i Aftenbladet. Jeg var i Guadalupe. Han skrev om det i Aftenbladet. Jeg traff ham oppe i Guadalupe. Det vil si, traff og traff. Jeg hørte han, jeg så han, jeg kjente han igjen. Han sto der og ville pante en flaske. Akkurat så det går han i Spania. Jeg sier til Endre, hold kjeft, ikke snakk norsk nå. Ikke snakk norsk nå, det der er kulturredaktøren i Aftenbladet. Jeg kommer ikke på hva han heter, men så vi lister oss ut. Og så skrev han den mest idiotiske artikkelen om sitt besøk i Guadalupe. Den fokuserte mest på, det var jo dette klosteret, som jo i og for seg er veldig fascinerende. Det er enormt fascinerende kloster, det inneholder så mye sprø ting, og så mye dyre ting, og så mye verdier, at det er helt sinnssykt. Altså, katolske kirken i utgangspunktet er jo en ganske sinnssykt system, så jeg vil anbefale en klostertur i Guadalupe, og så se på galskapen. På avslutningen så er det en sånn ting som faktisk kan turguiden ikke ha lov å være med på. Men så har jo lov å være med å se på da, men altså det er en munk som leder det, for dette er nå ikke lenger en turistattraksjon, dette her er katolsk tro. Så går du da opp i mange, mange trapper opp i et rom bakom altertavlen. Der står den nærmeste jomfruen i Guadalupe, og så åpner han en dør, og så ser du henne med ryggen til, og så kan du skimte hele kirken bakom der. Så snur han denne jomfruen, hun står på sånn dreieskjeve som kan snu han, så nå ser hun mot alle som står i rommet, og så forteller han munken at, ja, med å kysse denne ringen som er koblet til via en gulltråd til denne herne trefiguren, altså til en statue i tre av Jomfru Maria, faktisk i svart, sort madonna. Man kysser den ringen som er pavens ring gitt i gaven når paven besøkte Guadalupe, så vil du få et bedre liv.
Ja, han fokuserte veldig mye på det, om han orket, om han, hva han ikke ville gjøre det. Jeg må si at jeg var så nysgjerrig når jeg var der, at jeg dreit vel, altså, ikke sant? Tror du at mitt liv blir forandret for det om jeg kysser en paves ring? Men jeg er nysgjerrig på å se ritualet, så jeg gjorde det, jeg. Men han endte bare opp med å skrive om hvor rart han syntes at det der var, og han endte opp med å ikke kysse jomfruen Guadalupe. Men så dro han nok til Merida, her til denne byen. Det så han heldigvis ikke her da. Den fokuserte mest på her var jo heldigvis de romerske attraksjonene, og han skrev egentlig ganske god reklame fra byen. Altså alle monumentene våre. Men så skrev han om problemer med bilkjøring. Altså, ærlig talt, hva for i all verden skal du kjøre bil i Merida? Jeg har jo sagt at det er omtrent håpløst. Det er jo derfor vi bare går når vi skal til Merida. Altså, hvis det er skikkelig pissevær og må i banken, så er det litt av et ritual for å komme seg til et parkeringshus i nærheten av den gågaden. Så, nei, altså, vi bruker ikke bil i Merida. Har du ikke slått av Radio Sindre, fortsatt en lytter på nettradioprogrammet. Ja. Jeg har slått av fordi at jeg har slått av fordi at jeg har bare en mulighet til å streame det med den enheten som står der. Så jeg streamte frem til 7:55. Programmet deres, Sindre. Men nå må altså folk da gå inn på radiosindre.no for å høre resten. Rør da på felgen forvente en direkte sending fra karaoken. Nei, jeg vet nå ikke helt der og er da på felgen. Men vet du det at det der er en fyr der som er helt ekstreme med det? Han streamer hele veien og han synger selv, og så han spurt meg om... Jeg har noen ting imot det. Strengt tatt så er jeg ikke så veldig begeistret for det, men jeg, som sagt, altså, jeg har ikke lyst til å nekte andre å gjøre ting som jeg har lyst til å gjøre mot de. Voldsomt er denne skjorten her ikke vil holde seg på plass her, altså. Det er noen... Så derfor har jeg jo sagt, ja, det er ok, bare stream meg du, så han gjør jo ofte det da. Da kan ikke du være direkte sending kreves. Ja, men altså, han streamer. Så du kan jo se på hans stream. Men se det da, finner han da, for han streamer det jo på Facebook, så det må jo være Facebook-venn med han. Jeg må si, i farten så husker jeg ikke hva han hette. Eller så... For å si det sånn, jeg er ikke noen store karaoke-sanger. Jeg pleier å synge sånn... enkle sanger. Nei, egentlig ikke bare. Jeg synger veldig mye sånn litt komplisert også. Jeg pleier alltid å starte med en veldig enkel sang. Jeg pleier å starte med New York, New York. Den er enormt enkel. Og få litt sånn varmt opp stemmebåndene. Det er sånn standard oppvarmingssangen min. Men ellers så synger jeg faktisk en del Pink Floyd-sanger. Comfortably Numb, Brain Damage, Hey You, ja, først og fremst de tre, synger jeg gjerne Eagles, den der Last Resort, den går an. Jeg synes Hotel California blir for vanskelig. Altså, Hotel California høres ganske enkelt ut, men det blir en slags oppbremsing når du synger det da, sånn... Altså, det krever at du har den stemmen som vokalisten der har for å få den til, da. Egentlig Last Resort også, men jeg liker teksten så godt, og jeg får en sånn relativt brukende til. Og så er det samme med Doors, Riders of the Storm. Så jeg synger litt sånn utradisjonelle karaoke-sanger, må jo si det. Det er ikke så mange som pleier å synge hverken Pink Floyd eller Doors på karaoke. Og så
favoritten til karaokeverten, det jo når jeg synger Lee Marvin, sånn Wandering Star. Boop, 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 sier hei, hei. Ja, jeg har hatt en fin dag. Ja, det. Så har du sett på Jensen-sagen store deler av dagen, og derfor lagt en enormt liten og tynne kaffeblogg i dag, så av en eller annen merkelig grunn ble sendt to ganger rett etter hverandre. Men han var nå bare på 12 minutter i dag, da, men totalt så var han jo dobbelt så lang på grunn av den merkelige feilen. Så på grunn av det så har han ikke vært ute og gjort noe særlig. Og nå skal vi ut igjen da, men det er heller ikke noe det blir TV-programmet ut av, altså det gjør ikke det, man bare tilstår det, det blir ikke noe TV-program ut av det. Men, hva er det der står da på Twitter? Twitter. Kan du ikke synge en sang på direkten i kaffebloggen? Nei, jeg kan vel ikke det. Altså, da måtte jeg jo hatt noe musikk å sunge til, da. Altså, det å synge bare sånn. I was born under a wandering star. Nei, det blir ikke noe bra uten musikk. Jeg treffer ikke tonehøyden engang. Jeg skal jo mye lågere ned enn det. Sånn, det skal så lågt ned. Nei, det må ha musikken der, så jeg kan ikke sitte og synge karaoke uten musikk til. Det går dessverre ikke. Og det går heller ikke an at jeg skal ha noe direkte sending fra karaoken. Beklage Verdor på felgen. Nei, men nå skal vi snart gå. Theresa May er fortsatt statsminister. Ja. Ja vel. Har de kommet til enighet der da? Jeg hørte svenskene var kommet til enighet forresten. Det er en sånn breaking news det var siste jeg så før jeg gikk og satt meg ned for å ta denne live-sendingen her. Nei, svenskene de får vist til en regjering nå de omsider. Men hvis sånn så godt som det svenske statsapparatet fungerer, så kunne de klare seg uten regjering i sikkert 10 år. Norge også fungerer bare bedre uten regjering. Spania har jo aldri fungert så godt som når det ikke var regjering her. Mens de drev og kranglet og ikke klarte å bli enige og hadde nyvalg. Og den perioden så jo, Spania er det veldig godt. Nei, jeg trenger ikke noen regjering. Det der, jeg vet ikke hvor demokratisk det er med regjering en gang. Altså, ikke sant, nå driver Kristelig Folkeparti, så har Theresa May overlevde mistillitsforslaget. Ok, ja. Det var en nyhet her på kaffebloggen. Hva var det? Sa rett før det. Nå glemte jeg det. Sånn er det. Jeg skal i hvert fall ut av øyeblikk nå. Så holdt det gående i nesten 50 minutter også. Så det neste jeg skal gjøre nå, det er å gå og få orden på den der TV-kanalen min med bildet fra Merida, for det står vist låst ennå, jeg står ikke helt kaffer. Så kommer jo fortsettelsen av Radio Sindre til å gå der da, men det må vel gjerne bli et lite avbrudd der for å få stoppt eller få ordnet det problemet. Da kommer en ny melding av Rørdor på felgen her, skal vi se. Har du tatt skjegget sin? Ja, kan du se det? Ja, jeg har det. Hei, Knut. Kjekt å se deg også. Kjekt å se deg. Jeg må bare si det, Knut, at jeg er i ferd med å avslutte. Så, men du vet, denne filen her, den blir jo lagret som en
vanlige YouTube-video rett etter at sendingen er slutt. Men det kunne vært litt hyggelig å ha hørt kvaliteten bedre i dag. I går var den jo helt grusomme, sånn som du skrev. Det var jo helt forferdelig, det bildet. I dag så ser det bra ut på det bildet jeg kan se her, men det er ikke noe kjempeskjerm det heller, men det ser i hvert fall skarpt og fint ut. Så Reodor på felgen skriver i hvert fall at det har god kvalitet. Derfor i går så var det helt på trynet. Jeg skjønner ikke det, altså. Det var så dårlig. Nei, men nei, jeg er bare nødt for å avslutte, for vi skal gå nå, og ja, om 10 minutter, og jeg må jo ha litt tid til å gjøre meg klar til å gå. Så jeg bare minner om kaffebloggen i morgen klokka 17. Jeg vet ikke hvor lang den heller blir. Jeg tror ikke den blir så kjempelange, for jeg har som sagt ikke fått lagt noe særlig med innslag. Så ja, det Knut sier han er glad for at han fikk med seg avslutningen direkte, og er da sannsynligvis enige med Reder på felgen at kvaliteten var bra. Ja, var det noe mer å si da? Jeg tror ikke det. Det blir en kaffeblogg i morgen klokka 17, som sagt, og den blir sannsynligvis ikke særlig lang, for det vi skal ut på nå, det skal ikke filmes. Så i morgen er det Jensen rettssak, så det skal jeg også se på. Så. Men da kommer jo vær fra Filippinen og San Miguel og fra Merida i alle fall, så kan vi jo håpe på vær fra andre deler av verden også. Hvem som helst kan jo sende en video til kaffebloggen. Det har jeg jo forklart mange ganger hos du gjør. Jeg kan jo bare gjenta det ganske fort. Det enkleste er faktisk om du laster den opp til din egen YouTube-kanal, og så skriver du linken som en kommentar i en av videoene mine, så får jeg vite om den da, med en gang du har publisert den. Ellers så kan du sende meg en iMessage. I full oppløsning så er jo grensen der på 90 sekunder, men hvis du setter den bittelitt ned, så klarer du over 3 minutter. Og da blir det blir ikke for dårlig. Så det kan du gjøre. Ellers så kan du bruke WhatsApp, eller alle som følger meg på Facebook, de kan jo bruke Facebook Messenger. Trenger vel egentlig ikke følge meg på Facebook en gang for å gjøre det. Så det er alltid noen muligheter til å bidra. Jeg har lyst på bidrag fra hele verden. Men nå, som sagt, ja, nå er det bare 7 minutter til vi skal gå, så nå må jeg slutte. Dere får ha en riktig, riktig god kveld, alle sammen. Og husk kaffebloggen i morgen klokka 17.00.